Hei hei alle sammen, velkommen til Hansmanns hage. I forrige video viste jeg hvordan man kan så frø i planterull med jord. Tror at mange nå lurer på hvordan små planter skal plantes om fra disse rullene. Men først må man vente på at ekte blader kommer. Mine små planter ser bra ut, har starke stammer og fine grønne blader. Ekte blader kommer på nesten alle de. Chili små planter har også ekte blader, men de er små ennå. Og røttene vises ikke ut fra planterullen. Så jeg må vente med planting i kanskje 2 uker til. Man bør vanne planterullene godt 1-2 timer før planting. Da blir jordblandingen myk, og røttene får ingen skader under prosessen. Forbered kasser eller kopper hvor småplantene skal flyttes til. Bruk porøs jordblanding. Jeg ruller den forsiktig ut. Man kan vanne litt igjen ved behov. Nå tar jeg plantene forsiktig ut ved hjelp av en skje. Jeg vanner dem litt igjen, slik at det skal være lettere å fordele dem. Plantene gikk lett ut, ser du det? Derfor foretrekker jeg å bruke kokosfiber for såing. Jeg lager et hull hvor jeg forsiktig setter planten i. Pass på røttene. Jorden fortetter seg selv ved vanning, så ikke press slik at røttene får skader eller blir ødelagt. Røttene tar sin plass ved vanning. Jeg tilsetter jordblandingen sånn rundt småplanten, slik at den står bra i hullet. Det er lurt å drysse vermikulitt eller aske over jordoverflaten. Det beskytter jorden mot mygg og plantene mot sykdommer. Etter planting la plantene stå på et sted uten sterkt lys i 2 dager. Ikke vann dem ca. 3-4 dager. Plantene fikk nok vann ved plantingen. Som du har sett på videoen, har plantingen fra disse planterullene gått lett og trygg. Plantene har fått ingen stress og skader under prosessen. Denne metoden passer like bra for såing av mange planter, både blomster og grønnsaker. Det var alt for i dag. Jeg håper at dette var svar på noe av det du lurte på. Hvis du liker video, trykk på like, del med venner, bli med oss på Facebook. Abonner gjerne for å få alle nyhetene først. Lykke til, og vi ses. Ha det bra!